Hallo folkens, så velkommen til en ny vlog. I dag skal vi på kamp. I dag gjest Sjapsborg, Bodø, Brann, Lillestrøm, Molde, Start, noen grekere. Sesongslutninga på sesongen 2016. Wow, det ganske umodig, ass. Det har vært en lang sesong, en ganske innholdsrik igjen, og det kan bli enda mer innhold nå på slutten. Nå i dag så det kamp mot Sogndal, og Sogndal, ja, det jo overkommelig motstand, vil jeg si. Tingen at vi vant mot Rosenborg forrige uke. Hashtag var Rosenborg. Og greia vi i sølvkampen, men Brann har det best for seg akkurat nå. Så vi må vinne de to siste, og så må vi satse på noe mirakelig fra den andre siden. Men altså, det har vært veldig gøy. Odds har spilt bra. Det har vært en liten down-periode nå i de siste, men nå har vi kommet oss opp igjen. Så forhåpentligvis skal vi avslutte det veldig sterkt, uavhengig av om det blir sølv eller bronse. Men jeg vil bare ha en medalje. Mine predictions på starten av sesongen var jo Rosenborg på første. Den traff jeg ganske bra med. Det traff vel hele Norge med også, vi regner med. Jeg spådde da Odd på en treplass, noe som potensielt sett kan skje, men nå vil jeg heller ha sølv. Og til syvende og sist så spådde jeg Molde på en sølvplass. Ja, den ble tatt av Brann, for å si det sånn. Så det blir spennende nå på innspurten, men nå i hvert fall klokka 4:10. Jeg skal fylle bensin, og den tanken blir ganske dyr, i og med at jeg ikke har fylt på et par uker nå. Jeg må i hvert fall få i meg en viner eller noe, for jeg har faktisk ikke spist frokost i dag, og klokka 4. Jeg har brukt så sykt lang tid på den der Food Champions-videoen som dere så i går. Men ja, jeg skal bort på Saturn nå, så skal vi mekke litt på bassen, resebassen, og så blir det camp, vet du. Men vi kan jo som alltid ta en spådom, altså min siste spådom for sesongen. Den blir på, vi satser på 2-0 til Odd med skåringer av... Jeg tror Steffen Hagen putter i dag, samt en liten luring av en nordkveldeskåring. Høstværet har kommet, det er veldig rart å filme det her, men nå skal vi få ta bilen bort til Statoil og fylle opp. Nei, det var to viner. Hadde jeg ikke pølsevin, nei! Vi går i minus 320 kroner allerede, og ja, det en vakker søndag så langt. Nå blir det erve på besten, og så blir det kamp, og så blir det 3 poeng, og så blir det sølv, og så blir det slutt på tippeligaen. Ferdig med erve, nå det på tide å stikke hjem, spise litt mat, og så komme seg på kamp. Og som dere ser, så det høst, så det veldig tydelig at det kommer til å bli kaldt i dag. Jeg kommer til å stille med superundertøy ganger 3, og forhåpentligvis blir det 3 poeng på oss også. Hva spår du da? 3-0. Oi! Kjøp! Oi! Jeg aner ikke hva som skjedde, men 1-0 er faktum. Nå har vi fått instrukser av Rune. Nå skal vi si, kom igjen gutta. Kom igjen gutta! Kom igjen gutta! Kom igjen gutta! Kom igjen gutta! Let's get right into the news. Første omgang. Ikke bra.
første omgangsanalyse, hva definerer du som med ett ord? Tragis. Jeg er våt i ræva på grunn av den sølte vann på meg. Det var en rar følelse. Det var ikke meg. Plutselig var det vanndam i buksene. Start leder over. Start. Bra. 1-0. Åh, Rolf Martin Helm! At jeg ikke slipper inn der faktisk helt sjuk. Hva var det der for noe? Hva da? Det der er frisvett på Melora. Ja, men da tar vi bort mot Tromsø, så satser vi jo på at Brann går på en smell i siste runde. Nå kommer Sondre, gleder du deg? Nå skal det smelle! Dette er majestetisk, det er vakkert. Jeg har fått medalje! On the way down screaming. Oi, det kommer vi vente. Vi ser det.